Men ikke gå her frem og snakke til kameraet. Det synes jeg var flott. Vi skal spille gammeldans. Nei, det var ikke helt bestemt, ikke helt. Vi skal spille helt folkemusikk. Vi skal spille både litt nye, et par litt friske, ferske ballader, som er fra etterkrigen, for å si det sånn. Resten vet vi ikke hvor gammelt det er. Den siste, den forventer vi at dere tar del i, så finner dere ut hva det er. Det er det sannsynligvis det mest irsker seg, i hvert fall folk vet om. Er han bak der klar? Ja, altså første spillejobb i 95. Så vi var på turné til utlandet før Vamp. Ja, det er sant. Vi har ertet de siden. Det var bare et par måneder, men vi slo de. De var på Skagen, tror jeg. Vi var i Skottland. Nei, det ser vi ikke på Skagen i her da. Var gitt ut en far serie. Og før dere, nei, det var ikke før dere var født, men dere var ikke så gamle. Vi spiller hovedsaklig fordi at vi elsker musikken og har det voldsomt gøy. Så jeg kan bli snakket hvis jeg var der og har det jævlig gøy. Vi spiller hver uke, det har vi gjort i, hva var det, 17 år? 18 år, 95. Vi har fått en gitar, en vokal. Arvid Birkenes, han trakterer gitar, bass og bådran og synger. Ivar Rudi, han spiller på alt med hål i. Munnspill, pipter og fløyter. Pipter og fløyter trenger en liten forklaring. Pipter, det er sånne... Pipter, det er sånne som går fremover og sånn. Hiske, penny whistle, kaller hva dere vil. Fløyter, det er de ordentlige, de som går den veien. Pluss at han er harde på munnspill og... Og så synger han. Kari spiller fela. Og Kari synger og... jeg heter Harald, jeg spiller gitar, også en vokk, det er den som står bak meg en eller annen plass. En vokk, det er altså en gitar som satt sammen av en banjo, en vokk og en gitar, som jeg kaller bare for en vokk. Og den virker veldig fint. Han spiller Boron, heter det på engelsk, Boron, kaller man for det. Det er den irske trommer. Dere kjenner til den som spiller med en pinne, liksom sånn. Dere har sett disse her, og så spretter hun med armene langs siden og hopper på scenen. Når vi sender viktige program på Irland, så GP-saker og sånn. Da er det sånne bådene. Han står bak her og klart. Kom på scenen. Kari, kan vi ha noe lyd i deg? Ikke mye.
Skjøla med Fille spiller folkemusikk, så vil vi gjerne ha litt trykk. Han som står på finalen framme nå, det er faste lydmann går av sammen. Er det noe lyd ut i fjellet? We must find a way to make a flower try.
hva de ser med. Man vil hjelpe til så godt man kan. Det blir nok en ballade. Denne gang om en typisk irske kjærlighetsvisa. Han er like de gamle norske. Det går rett mest hver gang. Veldig høy Håvard Hedde-faktor på det. Ingrid Sletten av Lillebro. Nei, Ingrid Sletten av Senior. Sånn var det. Hvor han enten kom for sent. Hun har gifta seg med naboen. Hun død. Altså, i det hele tatt, det går aldri godt i irske kjærlighetsvisa. Må beklage det. Cast a stone. Above the shore, as with the leaves by every door.
vil ha salsa. Dette er det nærmeste å komme. Rolling in the rain grass. Det var real typisk gjesk, og spiller jink, så typisk gjesk. Et litt øyeblikk. Nå skal han spille på det der kjøkkenet. Nei, det er jordbruksinstrument, tror du det er en, men det er faktisk det. Øyelig, man kan gi meg litt mer. Boron var i utgangspunktet et sol. Et sol, har du hørt, husker du noe fast munnen. Det er det du sikta komme i heim på. Lyfter, så blåste agnene vekk til den skarpankade med en støv. Så ble det som at han kunne slå på den der, og så ble det tromma. Og de fant ut at den lyden som ble best, det var et ravnabein. Der kom boron fra, egentlig ravenbone.
Og mest nærmere kulturen vi kjenner til har dette instrumentet. Indianerne har det, samerne har det, irerne har det, inderne har det, you name it. Vi har det ikke. Vi måtte kjøpe en jute. Flip around, kill it.
Klart å tørpe støv av Vesterled. Ekstra applaus.